Leksjon 1. Underholdningspreferanser. Jeg må si at jeg liker serier om verdensrommet og monstre. Så interessant. Jeg synes serier om kosmos er utrolig fascinerende. Mysteriene i verdensrommet er uendelige, omtrent som fantasien det inspirerer. Jeg er enig. Broren min har imidlertid en helt annen smak, han foretrekker komedier. Komedier kan absolutt lette opp stemningen og sørge for en god latter. Ja, og de tilbyr en flott flukt fra virkeligheten, ikke sant? Ja, det er noe helt spesielt med å dele en god latter med venner. Har du sett noen gode serier i det siste? Jeg så nylig en dokumentar om sorte hull. Den var både spennende og lærerik. Leksjon 2. Fjellhøyder. Har du noen gang tenkt på det høyeste fjellet og dets høyeste høyde? Selvfølgelig. Mount Everest er et bemerkelsesverdig syn, og ligger på grensen mellom Nepal og Tibet. Det er fascinerende hvordan det er det høyeste punktet på jorden, og tiltrekker seg klatrere fra hele verden. Ja, utfordringene med å klatre den er enorme, men spennende for mange eventyrere. Historiene til de som har nådd toppen er virkelig inspirerende. Jeg kan bare forestille meg den følelsen av mestring de må føle på toppen. Det må være en spennende opplevelse, men også ganske skremmende. Helt sant. Høyden over havet kan by på alvorlige utfordringer, selv for de mest trente klatrerne. Kanskje jeg holder meg til fjellturer foreløpig. Leksjon 3. Reiseopplevelser. Det er skuffende å høre om din siste tur. Forhåpentligvis vil det ikke skje på dine fremtidige eventyr. Ja, jeg er fortsatt optimistisk med tanke på at mine kommende reiser blir mye hyggeligere. Det er viktig å lære av tidligere erfaringer, ikke sant? Absolutt. Hver tur byr på verdifull lærdom, selv de mindre hyggelige. Har du lagt noen konkrete planer for at den neste turen skal gå knirkefritt? Det har jeg virkelig. Jeg prioriterer grundig research og forberedelser denne gangen. Det høres ut som en smart tilnærming. Forberedelse kan utgjøre hele forskjellen. Jeg tror det. Jeg er også fleksibel i tilfelle ting ikke går som planlagt. Fleksibilitet er viktig når man reiser. Det gir rom for uventede eventyr. Leksjon 4. Skitelbuss. Jeg har bekreftet at skitelbusstjenesten er gratis for hotellgjestene våre. Det er gode nyheter. Det er veldig praktisk å ha transport inkludert. Ja, det sparer oss både tid og penger, slik at vi kan nyte turen enda mer. Det setter jeg pris på. Det er én ting mindre å bekymre seg for under reisene våre. Har du funnet ut av rutetabellen vår for skitelbussen? Jeg har ikke gjort det ennå, men jeg har tenkt å gjennomgå tidspunktene og planlegge deretter. Det høres ut som en god idé. Å være organisert vil hjelpe oss med å maksimere tiden vår. Jeg er enig. Jeg skal sørge for å ha alt på stell før vi kommer. Perfekt. Jeg setter pris på din oppmerksomhet på detaljer. Leksjon 5. Interesser innen treningssenter.
Selvfølgelig. Hva vil du vite om treningsfasilitetene under oppholdet vårt? Jeg vil gjerne vite om det tilbys noen spesielle kurs under besøket vårt. Det er et godt spørsmål. Jeg hørte at de har yoga og pilatestimer. Begge høres hyggelige ut. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve en pilatestime. Jeg har hørt at det er fantastisk for kjernemuskulatur og fleksibilitet. Ja, og jeg kunne absolutt trengt litt forbedring på begge områder. Kanskje vi kunne delta på et kurs sammen. Det kunne blitt en morsom opplevelse. Det høres ut som en flott plan. Jeg gleder meg allerede. Jeg også. La oss få mest mulig ut av tiden vår på treningssenteret. Leksjon 6. Det nysgjerrige bibliotekbesøket. Jeg befinner meg omgitt av en rekke ubesvarte spørsmål. Det ser ut til at biblioteket kan ha svarene du leter etter. Har du noen gang vurdert å besøke det? Jeg tror faktisk jeg burde gå på biblioteket og skaffe meg en bok for å finne ut hvorfor disse spørsmålene dukker opp. Det høres ut som en strålende idé. Biblioteker er skattkister av kunnskap. Jeg kan nesten lukte de gamle bøkene og visdommen de inneholder. Liker du å besøke biblioteker? Absolutt. Det er noe fortryllende med å være blant så mange historier som venter på å bli utforsket. Jeg håper å avdekke noen fascinerende fakta. Hva vil du anbefale at jeg begynner med? Kanskje en bok om filosofi kunne gi innsikt i disse ubesvarte spørsmålene? Filosofi, sier du? Det høres spennende ut. Jeg skal se etter noe tankevekkende. Leksjon 7. Det kommende intervjuet. Jeg er ganske spent på det kommende intervjuet. Vet du hvem som skal gjennomføre det? Ja, jeg ble informert om at det ville være HR-representanten. Det er betryggende. Jeg har hørt at HR-ansatte kan være ganske vennlige. Det kan de absolutt være. Det er jobben deres å få kandidatene til å føle seg komfortable. Jeg håper at jeg kan imponere dem med kvalifikasjonene mine. Du har jobbet hardt med forberedelsene, og jeg er sikker på at du kommer til å gjøre det bra. Takk for dine oppmuntrende ord. Hvilke tips har du for å gjøre et godt inntrykk? Vær deg selv og la lidenskapen din for rollen skinne igjennom. Det er et godt råd. Jeg skal sørge for å formidle min entusiasme. Leksjon 8. Utfordringen i Stillehavet. Har du noen gang tenkt over bredden på Stillehavet? Det er virkelig svimlende. Tenk deg utfordringene de som krysset den for lenge siden møtte. De led også av tørst, sult og sykdom, ikke sant? Ja, det var en rystende reise som krevde enormt mot og utholdenhet. Jeg kan ikke fatte hvordan de klarte å overleve slike vanskeligheter. Deres besluttsomhet er virkelig beundringsverdig. Det sier mye om den menneskelige ånd. Det får meg også til å sette så mye mer pris på moderne reiser. Absolutt. Vi tar ofte for gitt hvor enkelt vi har det i dag. Likevel minner historiene deres oss om ofrene som ble gjort for utforskning.
Leksjon 9. Tips for nybegynnere. Jeg vurderer å starte en ny hobby, men jeg føler meg litt usikker. Som nybegynner er det helt normalt å føle det slik. Noen tips til en som meg? Absolutt. Ikke la deg skremme. Start med noe enkelt og bygg videre derfra. Det er betryggende å høre. Jeg føler meg ofte overveldet av valgmulighetene som er tilgjengelige. Fokuser på et aspekt om gangen. Mestring kommer med øvelse. Det høres fornuftig ut. Jeg skal minne meg selv på at alle starter et sted. Nettopp. Omfavn læringsprosessen, og ikke forhast fremgangen din. Jeg setter pris på oppmuntringen din. Det motiverer meg til å ta det første steget. Du vil overraske deg selv over hvor raskt du kan forbedre deg. Leksjon 10. En sommer i Boston. Visste du at Bell giftet seg med en av sine døve elever i løpet av en sommer i Boston? Det er et ganske interessant faktum. Jeg lurer på hva som inspirerte foreningen deres. Svigerfaren hans antydet at det var gode forretningsutsikter innen kommunikasjonsfeltet. Det er fascinerende hvordan personlige relasjoner kan flette sammen med profesjonelle ambisjoner. Partnerskapet deres ser faktisk ut til å ha vært både personlig og nyskapende. Det er et klassisk eksempel på kjærlighet og ambisjon som jobber hånd i hånd. Jeg beundrer hvordan de har gjort opplevelsene sine om til muligheter for andre. Historien deres er en påminnelse om kraften i utdanning og tilknytning. Jeg må si at kjærlighetshistorier flettet sammen med historie alltid fengsler meg. Leksjon 11. Pynting av lasagne. Jeg skal lage lasagne i kveld. Har du noen tips til pynt? Ja visst. Et dryss frisk basilikum kan gi et herlig preg. Greit, jeg skal sørge for å få tak i alle de ferske ingrediensene før jeg begynner. Du kan også vurdere å bruke revet parmesanost for et ekstra lag med smak. Det høres deilig ut. Jeg elsker hvordan enkle pynt kan løfte en rett. Absolutt. Presentasjon er viktig, spesielt for en så mettende rett som lasagne. Jeg håper innsatsen min vil imponere gjestene mine i kveld. Jeg er sikker på at de vil sette pris på omhuen du legger ned i tilberedningen av måltidet. Matlaging er virkelig en kunstform, ikke sant? Leksjon 12. Handle ingredienser. Jeg trenger å kjøpe noen ingredienser til matlagingsprosjektet mitt. Pleier du å kjøpe dem i butikken? Ja, jeg kjøper dem vanligvis i butikken for å spare tid og krefter. Det er en praktisk tilnærming. Har du en favorittbutikk for dagligvarer? Jeg foretrekker ofte lokale markeder, de har ofte ferskere råvarer. Jeg er enig. Det er noe spesielt med å støtte lokale bønder, ikke sant? Absolutt. Det er en vinn-vinn-situasjon, kvaliteten er bedre, og du hjelper lokalsamfunnet ditt. Jeg må utforske lokale alternativer til min neste handletur. Du vil nyte opplevelsen, det er alltid hyggelig å komme i kontakt med lokale leverandører. Jeg gleder meg til å oppdage nye smaker og ingredienser.
Leksjon 13, den maoriske arven. Har du hørt om maoriene, en etnisk gruppe som tilhører New Zealand? Ja, jeg synes historien deres er ganske fascinerende. De kom til New Zealand med båter, ikke sant? Nettopp. Migrasjonshistorien deres er et bemerkelsesverdig vitnesbyrd om utforskning og motstandskraft. Det er fascinerende hvordan kulturen deres har blomstret gjennom århundrene. Tradisjonene og kunstformene deres er virkelig unike og fengslende. Jeg beundrer hvordan de feirer arven sin og viderefører den gjennom generasjoner. Det er viktig å bevare slike rike kulturhistorier for fremtidige generasjoner. Absolutt. Det hjelper oss å forstå historien vår og sette pris på mangfold. Jeg skulle gjerne lært mer om deres skikker og verdier. Leksjon 14, å vinne titler. Har du hørt om utøveren som vant Australian Open og Wimbledon? Ja, jeg er ganske imponert. Å vinne dobbelttitler i både French Open og Australian Open er ingen liten bragd. Det viser absolutt et usedvanlig talent og hardt arbeid. Jeg beundrer idrettsutøvere som kan utmerke seg i flere turneringer. Det krever enorm innsatsvilje. Reisen deres til suksess må ha vært fylt med utfordringer og triumfer. Ja, sannelig. Hver kamp er et bevis på deres ferdigheter og besluttsomhet. Jeg lurer på hvordan de håndterer presset i slike konkurranser med høy innsats. Det er utenfor min fatteevne, men deres mentale styrke er inspirerende. Jeg kan bare forestille meg feiringen som følger slike betydningsfulle seire. Leksjon 15. Gjennomføre markedsundersøkelser. Jeg trenger noen som kan utføre markedsundersøkelser og analysere data effektivt. Det høres ut som en viktig oppgave for prosjektet ditt. Har du vurdert å ansette en fagperson? Ja, jeg tror en spesialist kan gi verdifull innsikt som jeg kanskje overser. Det ville garantert spare deg tid og sikre en omfattende analyse. Jeg lurer på hvordan jeg skal gå frem for å finne den rette personen til denne jobben. Nettverksbygging kan være nyttig, spør kanskje kolleger om anbefalinger. Det er en god idé. Jeg skal også utforske nettplattformer for frilansere. Du kan oppdage noen talentfulle personer som kan dekke dine behov. Jeg setter pris på rådene dine. Det er viktig å ha riktig ekspertise om bord. Leksjon 16. Under lønnetrærne. Det var en så herlig kveld da vi satt ute i bakgården under lønnetrærne. Atmosfæren var rett og slett fortryllende, med fuglesang rundt oss og skapte et harmonisk bakteppe. Jeg syntes det var den perfekte rammen for en 8 timers middag, ikke sant? Absolutt. Det føltes som om tiden sto stille mens vi nøt hvert øyeblikk. Maten var utsøkt, og selskapet var enda bedre. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det å dele latter og historier gjorde måltidet uforglemmelig. Når vi snakker om historier, husker du den morsomme historien om naboens katt? Hvordan kunne jeg glemme det? Den katten har virkelig et talent for å havne i trøbbel. Ja,
Det virker som om hver gang vi samles, det et nytt eventyr å fortelle om. Leksjon 17. Samfunnsansvar. Når vi diskuterer temaet å være en god borger, det viktig å erkjenne at alle samfunn har lover som regulerer atferd. Ja, det er sant. Disse lovene er utformet for å opprettholde orden og sikre at alles rettigheter respekteres. Det er viktig at enkeltpersoner forstår disse lovene for å kunne bidra positivt til lokalsamfunnene sine. Absolutt. Bevissthet om juridisk ansvar bidrar til å fremme en følelse av ansvarlighet. Tror du folk ofte overser viktigheten av samfunnsplikt? Dessverre, ja. Mange fokuserer utelukkende på sine personlige interesser snarere enn det felles beste. Det er synd. Å delta i samfunnstjeneste kan ha betydelig innvirkning på samfunnet. Nettopp. Selv små gode gjerninger kan føre til betydelige endringer. Hva er noen måter du tror folk kan bli mer involvert i lokalsamfunnene sine på? Leksjon 18. Skjermtidhåndtering. Jeg har vurdert tanken på å begrense skjermtiden. Det høres ut som en klok avgjørelse. Mange er ikke klar over de negative effektene av overdreven skjermbruk. Jeg har lest at enkelte nettsider kan være spesielt forstyrrende. Ja, det har jeg opplevd selv. Det er lett å miste tidsforståelsen på nettet. Jeg vil gjerne prøve det. Har du implementert noen spesifikke strategier? Jeg har begynt å sette timere for å minne meg selv på å ta pauser og gjøre andre aktiviteter. Det er en strålende idé. Jeg kan også bruke den metoden. I tillegg har jeg utforsket hobbyer som ikke involverer skjermer. Det høres forfriskende ut. Hvilke hobbyer har du oppdaget? Leksjon 19. Inuitenes jaktpraksis. Visste du at mange av dyrene inuittene jaktet på pattedyr som lever i vann? Ja, jeg synes det er fascinerende. Det fremhever deres dype tilknytning til miljøet. Ja. Jaktteknikkene deres er ganske imponerende og skreddersydd for vannmiljøet. Jeg setter pris på hvordan de respekterer naturen samtidig som de sørger for lokalsamfunnene sine. Det er et perfekt eksempel på bærekraftig livsstil, ikke sant? Absolutt. De har mestret balansen mellom overlevelse og bevaring. Tror du det moderne samfunnet kan lære av deres praksis? Jeg tror vi kan ha stor nytte av deres tilnærming til å respektere naturen. Å innlemme slik visdom i livsstilen vår kan føre til en sunnere planet. Leksjon 20. Forebygging av forkjølelse. Jeg må fortelle at jeg har gått et helt år uten å bli forkjølet. Det er en ganske imponerende bragd. Hva tilskriver du denne suksessen? Jeg anser meg selv som en ekspert på hvordan man ikke blir forkjølet, og jeg har noen tips å dele. Jeg lytter gjerne. Hva er hemmelighetene dine? For det første sørger jeg alltid for å vaske hendene regelmessig og unngå å berøre ansiktet mitt. Det er en god strategi.
Håndhygiene er avgjørende for å forebygge sykdom. I tillegg følger jeg et balansert kosthold rikt på vitaminer for å styrke immunforsvaret mitt. Ernæring spiller absolutt en viktig rolle for den generelle helsen. Hva annet gjør du? Å holde seg aktiv er en annen viktig komponent. Trening bidrar til å holde kroppen min motstandsdyktig. Leksjon 21. Betalingsalternativer. La oss starte med betalingsalternativer for vårt kommende prosjekt. Er en 30 dagers periode mulig for deg? Det høres rimelig ut. Jeg tror tidslinjen burde fungere perfekt. Flott. Jeg synes det er viktig å ha klare vilkår etablert fra starten av. Jeg er helt enig. Åpenhet kan forhindre misforståelser senere. Har du vurdert noen spesifikke betalingsmetoder som passer dine preferanser? Ja, jeg har funnet noen alternativer som virker passende for mine behov. Det er fantastisk. Det er alltid bra å ha valgmuligheter. Jeg setter pris på fleksibiliteten i betalingsmåtene. Det gjør prosessen smidigere. Ja, virkelig. Jeg gleder meg til å få ferdig disse detaljene slik at vi kan fortsette. Leksjon 22. Ideer til hjemmelaget mat. Når vi diskuterer kulinariske kreasjoner, la oss liste opp hva annet vi kan lage hjemme. Det høres gøy ut. Jeg har eksperimentert med forskjellige oppskrifter i det siste. Hva med en fruktig og livlig piña colada? Det høres fantastisk ut. En forfriskende drink kan løfte enhver sammenkomst. Jeg er enig. Hvilke andre retter har du i tankene? Kanskje vi også kunne lage en tropisk fruktsalat til det? Det er en utmerket idé. Kombinasjonen hadde vært herlig. Jeg elsker hvordan livlige ingredienser kan gjøre et måltid så fristende. Absolutt. Presentasjon er nøkkelen når det gjelder å nyte mat. Leksjon 23. Regnbuens underverker. Har du noen gang sett en vakker, lysende regnbue på himmelen? Ja. Synet av en regnbue er alltid fantastisk, spesielt med de livlige fargene. Det er fascinerende hvordan den inneholder fiolett, blått, grønt, gult, oransje og rødt. Hver farge ser ut til å blande sømløst, og skaper et fantastisk visuelt uttrykk. Jeg blir ofte fascinert av regnbuer, de vekker en følelse av undring. Ja, virkelig. De minner oss om skjønnheten som kan følge en storm. Har du noen gang prøvd å fotografere en regnbue? Det har jeg. Men det er en ganske stor utfordring å fange skjønnheten. Ja, kameraet kan aldri helt yte det rettferdighet, kan det vel? Leksjon 24. Lokale matopplevelser. Jeg gleder meg til den kommende turen vår og muligheten til å utforske lokal mat. Det høres fantastisk ut. Å prøve nye matvarer er noe av det beste med reise. Jeg er helt enig. Trenger vi noen spesielle forberedelser til det? Kanskje vi burde undersøke noen populære retter for å sikre at vi ikke går glipp av noe. Det er en klok idé. Jeg skulle gjerne smakt på autentiske lokale smaker.
Jeg også. Det er så berikende, oppleve forskjellige kulturer gjennom mat. Har du hørt om noen retter du absolutt må prøve fra reisemålet vårt? Jeg har kommet over noen anbefalinger som høres deilig ut. Jeg gleder meg til å begi meg ut på dette kulinariske eventyret sammen. Leksjon 25. Kreativ matlaging. Når vi planlegger våre kulinariske bestrebelser, la oss tenke på kreative oppskrifter vi kan lage hjemme. Det er en spennende idé. Jeg elsker å eksperimentere med forskjellige smaker. Hva med at vi starter med en fruktig og livlig piña colada? Det hørtes herlig ut. Det er en perfekt drink til enhver anledning. I tillegg kan vi kombinere det med noen tropiske forretter. Ja. Litt kokosreker ville komplementere det vakkert. Jeg kan allerede forestille meg hvor deilig det er. Hvilke andre ideer har du? Hva med et fruktfat med et utvalg av tropiske frukter? Det ville vært et fargerikt tillegg. Det handler om å skape en fest for både øyne og smaksløk. Leksjon 26. Komfort på sykling. Det er helt avgjørende å sørge for at sykkelen føles komfortabel før du legger ut på en tur. Jeg er helt enig. En komfortabel sykkel kan utgjøre hele forskjellen, spesielt på lange reiser. Har du noen gang opplevd ubehag når du sykler? Ja, en gang hadde jeg et ukomfortabelt sete som forvandlet en herlig kjøretur til en smertefull prøvelse. Det høres forferdelig ut. Å justere setet kan endre alt, noe jeg har lært. Definitivt. Jeg har også funnet ut at styret må være riktig høyde for optimal komfort. Nettopp. Det handler om å finne den perfekte passformen for å forbedre kjøreopplevelsen. Jeg har også hørt at å bruke riktige sko kan bidra til å forhindre tretthet i føttene. Ja, hver minste detalj bidrar til å gjøre turen hyggelig. Leksjon 27. Togreiser i historien. Det er fascinerende å vite at folk flest foretrakk å reise med tog i Tyskland i løpet av 1870- og 1880-årene. Ja. Togsystemet var ganske avansert for den tiden, noe som gjorde reiser mer tilgjengelige. Det må ha vært en spennende opplevelse å kjøre på skinnene i den tiden. Absolutt. Tog ga en følelse av eventyr og forbindelser mellom byer. Har du noen gang reist med tog? Ja, det har jeg. Det var ganske hyggelig, spesielt den naturskjønne utsikten langs ruten. De pittoreske landskapene kan virkelig forbedre reisen. Jeg husker at jeg kjørte gjennom vakkert landskap, det var som et postkort i bevegelse. Det er bemerkelsesverdig hvordan transporten har utviklet seg siden den gang. Leksjon 28. Helgeforventning. Jeg gleder meg til helgen. På lørdag kan mange sove lenge, noe som er en skikkelig luksus. Jeg er helt enig. Det finnes ikke noe som er som følelsen av å våkne uten en alarm. Nettopp. Det føles som en miniferie hver uke.
Jeg pleier å ta meg tid til å unne meg en rolig frokost, kanskje pannekaker eller vafler. Det høres herlig ut. Jeg kan bli med deg på den nytelsen. Du er velkommen til å bli med. Det er noe spesielt med nyte frokost sammen. Det gjør helgen enda mer spesiell, ikke sant? Absolutt. Det er en fantastisk måte å starte dagen på. La oss gjøre det til en helgetradisjon. Leksjon 29, kystretreat. Ja, det finnes et fint feriested som heter Coastal Retreat, og det ligger rett ved stranden. Det høres herlig ut. Et strandferiested er perfekt for avslapping og moro. Ja, virkelig. Lyden av bølgene og den friske havbrisen kan være så forringende. Jeg kan allerede se for meg å slappe av på stranden med en god bok. Og la oss ikke glemme den deilige sjømaten som er tilgjengelig på kystrestaurantene. Sjømat ved stranden er et must. Jeg kan allerede smake på de ferske fisketacoene. Det er en kulinarisk opplevelse uten like. Jeg blir spent bare ved tanken. Har de noen spesielle fasiliteter? Ja, de tilbyr aktiviteter som surfing og strandvolleyball, noe som kan være ganske underholdende. Leksjon 30, reisekomfort. Jeg tar med meg nakkeputen for å gjøre reiseopplevelsen mer komfortabel. Det er en strålende idé. Nakkeputer kan være en livredder på lange reiser. Ja, virkelig. De gir den støtten som trengs for å unngå stive nakker og ubehag. Jeg kan ikke forestille meg å reise uten en etter min siste tur. Det utgjør en så stor forskjell, ikke sant? Absolutt. Jeg liker også å ta med et koselig teppe for ekstra komfort. Det er et fantastisk tillegg. Et teppe kan forvandle ethvert reisesete til en koselig krok. Ja, og den er perfekt for de kjølige flyturene. Jeg tror vi begge er på samme bølgelengde når det gjelder reisekomfort.